Ja, i dag tenkte jeg at jeg skulle plante grønnkålfrø. Da kan jeg bruke en tom melkekartong. Jeg syns tomme melkekartonger er kjempefine. Når du skjærer dem opp på denne måten her, så får du denne her som du kan skrive på hva det er du har planta nedi. Så nå skal jeg plante grønnkål. Og jeg liker grønnkål veldig godt fordi at det er så næringsrikt. Det er A-vitamin, D-vitamin, magnesium, kalsium, B12, B6 og sikkert enda mye mer som ikke jeg husker på akkurat nå. Men i hvert fall skal jeg plante grønnkålfrø oppi her nå. Og egentlig så kan man jo plante grønnkålfrø direkte ut i mai. Men jeg tenker, jeg er kanskje litt sent ute nå, men jeg tenker at jeg skal forkultivere det litt inn. Og så får vi nå se da, om det blir varmt nok til å plante ut. Frøene til grønnkålen er ganske små, og de skal ha 1 cm med jorddyne over seg. Så nå sår jeg, tar to noen plasser av meg. Sånn. Så tar jeg den, så fukter det litt grønn med den her. Sånn. Så legger jeg på jorddyna. 1 cm med jorddyna oppå. Sånn. Her er plantet grønnkål. Nå er det bare å vente til at det begynner å spire litt oppi her. Så får du den deiligste og næringsmessig verdifulle grønnsaken som kanskje finnes.